I denne leksjonen så skal du lære å bruke Ørsteds lov, du skal lære å bruke Biot-Savarts lov, du skal lære høyhastighetsregel for strømspoler, og vi skal til slutt se litt på det som kalles for Ampères hypotese. Vi begynner med Ørsteds lov, og det var den danske fysikeren Hans Christian Ørsted som oppdaget at strømførende ledere omgir seg med magnetiske felt. Han gjorde det på starten av 1800-tallet, eller rundt 1820. Og han oppsummerte resultatene på denne måten. De magnetiske feltlinjene rundt en rettlinjen strømleder er sirkler med sentrum i lederen. Sirkelplanet står vinkelrett på lederen. Så hvis vi tenker oss et plan her, og en strømleder som står vinkelrett på det planet og går gjennom det planet, så vil, hvis det går strøm gjennom den lederen, så vil det da bli magnetfelt som er sirkler rundt lederen. Og det vil være sånn at styrken på magnetfeltet det avtar jo lengre bort fra lederen du kommer. Og det ser vi at sirklene er tettere her inne enn de er lenger ut. Og vi har en høyhastighetsregel som man kan bruke for å holde orden på retningen til magnetfeltet. Da holder du høyre hånd rundt strømlederen slik at tommelen peker i strømretningen. Da vil de andre fingrene peke i feltretningen. Som du ser på bildet her, så tar du krumme fingre rundt, tommel peker i strømretning, da peker krumme fingre i B-feltretning. Vi har også to andre fysikere, det er Biot og Savart. De har fått en lov oppkalt etter seg som heter Biot-Savarts lov, og den gir oss størrelsen på dette B-feltet. De sier at B-feltet er gitt ved en konstant ganger strøm delt på avstanden vi er fra strømlederen. Og da ser vi jo at det stemmer med det bildet vi hadde på forrige side, nemlig at B-feltet avtar jo lengre bort fra lederen du kommer. Denne konstanten her er litt spesiell fordi det er en eksakt verdi, den er nøyaktig 2. Og det får litt å si når det gjelder antall gjeldende siffer når du regner ut B-feltet, for da trenger du ikke ta hensyn til at det her er bare ett siffer. Siden det er eksakt. Og oppsummert så kan vi da si at Ørsteds lov gir oss retningen, mens Biot-Savarts lov gir oss størrelsen. Nå skal du prøve å bruke de på et lite eksempel. Vi starter med et enkelt eksempel. Vi har en lang strømleder som vist på figuren. Strømmen er 6 ampere. Og du skal finne størrelsen og retningen på B-feltet i et punkt P som er 2,5 cm fra strømlederen. Bruk nå Biot-Savarts lov og Ørsteds lov. Du kan jo vise deg Biot-Savarts lov, den ser sånn ut, og konstanten har denne verdien. Og så husker du kanskje også Ørsteds lov, hvis ikke så får du spole litt tilbake. Prøv å løse oppgaven, så kommer løsningen rett etterpå.